Velkommen tilbake igjen til The Voice, sangkonkurransen hvor fire av Norges fremste artister konkurrerer om å finne Norges beste stemme. Før pausen så du at Dan Elias ikke klarte å overbevise mentorene. Jeg greide ikke helt å se hva jeg kunne bidra med I den retningen du på en måte skisserte her. Men hva med kjæresten Tore? Klarer han å takle nervepresset? Jeg har ingen annen plan enn å bare gjøre det aller beste jeg kan. Og bare stole på meg selv. Jeg må liksom prøve å ikke miste troen på meg selv underveis. Your eyes make the stars look like they're not shining. Your hair, but so perfectly without you trying. You're so beautiful, and I tell you every day. Han rolig? Nei, han nok veldig nervøs. It's so hard to think that I can see what I see. Cause every time you ask me do I look okay, I say. When I see your face, there's not a... Nå begynner han å dra på litt. Change, cause you're amazing. Ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. Oh, don't you even bother asking, do you look okay? You know I say. And when you spy, the whole world stops and stares for a while. Cause you're amazing. Nei! Nei. Hei, hei. Se på hei. Han, nå angrer du, vet du. Se hvor kjekk han var. Ja. Det klarte jeg angrer nå. Hva heter du? Tore heter jeg. Det umiddelbart jeg tenkte på var at, en sånn låt som det, så det, går det rytmisk ganske for seg i hovedmelodien, i versene. Altså. Jeg tror ikke jeg hadde fått det til, så du måtte ta oss og jobbe litt med det. Det sånn som man kan øve på og liksom få mer og mer feeling. For det hørtes rett og slett ut som det var for mange ord og stavelser for deg. Når det sagt, så følte jeg at du smilte hele tiden, og jeg ble glad av å høre på deg. Men det holdt ikke helt I mål. For meg så virket det ikke som du var helt sjef gjennom hele låta. Jeg ramlet rett og slett litt av I perioder. Så jeg sikker på at det bor mer der, men det ble ikke nok for meg denne gangen. Så. Det var gøy da. Det er veldig morsomt. Ja, Tore, jeg må gi deg en tøstens krem. Det jo to slagende herrer som står her nå. Hvordan har du det? Nei, det sånn det. Bare, rett og slett. Men lot du deg prege av Dan Elias først, eller? Jo, det var litt kjipt, liksom. Så ble jeg innmari nervøs av det. Så jeg prøvde liksom å finne den roen og sånt, men... Og Dan Elias hadde nesten litt sånn dårlig samvittighet her, da. Det følte liksom litt at det var hans skyld. Nei, men det, enten så klaffer det, eller så klaffer det ikke. Det sinnssykt mye gode folk med, så det ikke noe... Man kan ikke sette noe nepp av det. Og gutter, ikke heng med huet for lenge. Nei. Og så veldig glad for at dere har vært med her uansett. Kjempekoselig. Ja. Tusen takk. Vi ses. Yes. Ha det. Ha det. Jeg trodde på alt han sa. Ja. Det var bare at det gikk over stokk og stein. Men så han ikke ut som jeg trodde I det hele tatt. Nei, det sant. Altså, han så ikke... Gøy med overraskelser.